Hej Anne! Hej Anne! Ja da, det er bra Anne! Over toppen nå! Ja da! Flott Anne! Hej Helene! Ja bra! Og så over toppen nå, skyter fart over toppen! Ja bra Helene! Her Karoline! Her Karoline! Jobber på! Her Karoline, ja! Hei, hei, ja! Skyter fart over toppen! Ja da! Hei, Sara! Ja, bra, Sara! Trykker på stav! Trykker på stav! Hei, la! Hej Anne! Hej Anne! Å, kjør Anne! Kjør på! Ja, bra Synne! Opp! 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 Ja, bra Synne! Ja, Karoline! Ja, Karoline! Ja, bra, Sara! Ja, kjør på, Sara! Godt jobba! Ja, bra, Karoline! Kjør på, Karoline! Skap en fart over toppen. Kom igjen. Ja, godt jobba. Hei, Synne. Hei, Anne. Ja, bra jobba, Sara. Godt jobba, Sara! Og skyve! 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 Bra, Sara! Hei, Synne! Ja, godt jobba, Synne! Hei, Synne! Kjør over toppen! Hei, Karoline! Jobb inn, Karoline! Kom her, Sara! Kjør inn nå! Hei, Sara! Kjør på, Sara! Kjør inn! Kom igjen, Anniken! Hei, Anniken! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, Synne! Jobb helt inn nå! Heia, Synne! Heia, Synne! Kjør på!